150, 100. Skipper 150, går rett i 200. Oda, Bolka, Fuglesnes. Prisa. Det har vært så heldig å få gjort det noen gang. Enten det er som med 50 eller 100-200 kamper. På årets spiller og toppskårer og alt det her. Dette er toppskåreren i 2017. I Frøken som fra sin midtbaneposisjon dunka inn en 8 mål. Og krona toppa hele driden med U23. Frakke Langsvik. Årets spiller. Kåret av oss i trenerteamet. Et litt vanskelig valg. Samtidig så var det egentlig det. Nei. Vi har begrunnet årets spiller med at hun har levert på et jevnt, høyt nivå, over tid, og har stått frem i kamp, men også på treningsfeltet. Hun har virkelig slåss for den prisen her. Kristine, vær så god. Altså, vi har jo gjennom sesongen hatt en sånn at vi kårer liksom de tre beste i hver kamp, så er det de beste spillere som blir opplast av høytaleren da. Og så poengsummet til sammen blir årets spiller.
Og så får vi Terje Aune, en tidligere formann i klubben, til å male bildet av årets spiller. Bildet har blitt veldig bra, sånn. Men så er det liksom, det er litt av haket ved det. Det ligner ikke noe særlig. Vi kan ikke klandre Malen for det. For at den spilleren det gjelder har vært så enormt i farten hele tiden. I ene øyeblikket så har det vært å score av mål, og i neste øyeblikk så er det tilbake og hindre scoringen mot. Og så tar jeg et raid, og så ja, vi har taklet. Så det var helt umulig for Valderen å få tak i ansiktsdekkene på. Og da blir det som en god. Så vi får håpe at de spiller noe som får den prisen skjer litt stort på det. At det i hvert fall er en honnør fra oss veteraner. Og vi er sånn som vår kunstner der i øynene har tolket vedkommende, altså som han har sett. Så da har jeg bildet her. Vi skal ikke ta noen spørre på råd til hvem det er, for da kommer det ikke en skjevt ut, men det skal jeg si deg på morgen. Da begynner vi Ingrid Engen. Det begynte jo den dagen. Jeg spurte jo Thomas om det var en torsdag faktisk, vi hadde møte etter morgentrening. Så jeg spurte jo Thomas, vil du at jeg skal komme ikke litt på trening? Eller skal jeg slutte med en gang? Men Thomas spurte om jeg kunne i hvert fall komme i kveld da. For jeg hadde jo noen klær og sånt i skapet, og være med litt i hvert fall. Og det, ja, Byåsen hadde jo en sånn søke runde, var det frist 15. september eller noe. Er ikke søkt da, men så greier jeg ikke. Fordi om jeg har vært oppfordret av det sterkeste og høyeste instans i klubben, så prøvde jeg å holde meg fast, ok? Men ja, det var ikke så mye muligheter, så jeg håper jeg prøver å gjøre det beste ut av det. Så sånn er det ikke historien. Hvor jeg deler ut årets øl. Den har faktisk jeg fått som ildsjel i klubben. Det er for dem som er med og bidrar på forskjellige områder. Gjerne er over lang tid. Det er mulig den personen her har fått den en gang før også. Det er en kar som alltid er der. Vet alt hvis du spør noen ting. Han tar bilder. Han har laget en fenomenal jubileumsbok i år. Stein, kom opp.